Men Lisa Bjørnsøy, det blir 1-0-tap borte mot Trondheimsdalen. En jevn og sjansefattig kamp. Ja, jeg synes det er en veldig rotete kamp fra begge lag egentlig. Det er ingen som egentlig får kontroll på noen ting, synes jeg. Og da taper vi litt mye andre baller og litt mye dueller, og da trekker de lengste strået. Det her var seriestarten for deres del. Dere fikk serieåpningen utsatt. Er det pluss eller minus for dere? Jeg synes ikke det er noen fordel. Det er veldig mye spenning knyttet til første seriekamp, og vi merker det veldig på oss i dag. Det er mye høye skuldre, mye nervøsitet. Jeg vet ikke hvordan det er hos Øren, men også så var det litt spenning, og det slo ikke helt bra ut i dag da. Det er veldig ungt Stabæk-lag i år. Veldig mange av de gamle etablerte som viste seg fra i fjor. Hvordan vil du beskrive årets Stabæk-lag? Veldig ungt, som du sier. Jeg synes det er veldig spennende. Det er mye bra ferdigheter i laget, så vi må bare klare å få det beste ut av det. Litt lite rutine bare, så vi må bare spille masse sammen. Det kommer til å bli bedre. Ørn er jo også tippet sånn cirka på samme nivå som dere av de som har tippet tabellen i år. Hvor du ser for deg at Stabæk vil kjempe i år? Jeg synes det er et fornuftig tips det. Det kommer til å være veldig jevnt bak de 2-3 beste lagene, tror jeg. Så jeg tror vi kommer til å kjempe rundt det samme som Ørn, og det er sikkert rundt midten av tabellen, og da må vi vinne sånne jevne kamper. Stabæk kvinner, etter de overtok plassen til Asker, har tatt medalje alle år, unntatt én. Så hvis det blir sånn som Stabæk media har tippet 6. plass, så blir det tidenes dårligste plassering for Stabæk. Ja, men så er dette tidenes yngste Stabæk-lag, så det henger sammen. Og sånn er det for deg, du er jo en av de mest erfarne på laget her nå. Ja, det er en ny situasjon, så jeg må jo ta tak og ta ansvar og sånn, så det vokser jo på det også, så jeg må bare ta det. Det ser ut som dere spiller 4-5-1, men der på topp, føler du at du blir alene foran deg? Nei, vi prøver i hvert fall ikke å se ut som en 4-5-1, vi prøver å være to der oppe, meg og Synne skal prøve å være der oppe, men vi blir spilt litt lave i dag. Får liksom ikke tak i ballen, og det gjør at vi ikke får kommet etter, og da synes jeg vi er alene alle sammen rundt hele banen. Vi spiller liksom litt mye en og en da. I sånne jevne kamper som i dag, så er det jo kriging som skal til krig av Ørn mer enn dere i dag. Ja, det er sikkert kan argumenteres for det, at det er derfor de vinner 1-0. Jeg synes vi bruker litt lang tid på å komme oss inn i dueller, og jeg synes vi bruker litt lang tid på å få tak i ball og få roa ned spillet. Det gjør vi egentlig nesten ikke i løpet av kampen, så de vinner de viktigste, og den de skårer på, og da vinner de 1-0. Fremover nå så er det landskapspause faktisk. Hva dere skal gjøre i pausa? Nå skal vi trene masse, godt. Tusen takk og lykke til videre. Tusen takk.